I denne filmen skal jeg vise hvordan du legger på ulike effekter på bilder og videoer i videoeditor. Her har jeg først en film som jeg da velger å plassere ned på dreieboka. Vit at jeg kan dra filmene i den rekkefølgen jeg måtte ønske. I denne her ønsker jeg å legge på et filter. Da trykker jeg på filter her nede. Da får jeg opp forskjellige valg oppe til høyre. Og jeg kan trykke på for å få forhåndsvisning av de forskjellige filterne som jeg kan få velge. For eksempel, la oss velge blek, og så trykker jeg på fullfør. Og det vi vil se nå er at når jeg spiller av dette klippet her, så vil det være i svart-hvitt. Ja. Når du spiller inn en film, så kan du oppnå forskjellige effekter. En annen ting man kan gjøre, jeg tar et annet klipp, det er at jeg plasserer også dette klippet på dreieboka mi. Denne gangen så skal jeg gjøre noe med hastigheten på filmen. Jeg går bort der det står hastighet, og så kan jeg dra opp hastigheten til betraktelig mye raskere. Nå går jeg opp i 16 ganger det som står der, og så kan jeg trykke på play. Filmsnutten blir jo da 16 ganger kortere. La oss se. Selv om det så litt hakket ut her, så blir det ikke slik når filmen er ferdig produsert. Nå skal jeg plassere nok en film ned på dreieboka, og denne gangen så skal vi se på det som heter for 3D-effekter. Jeg trykker på filmen det gjelder, og trykker på 3D-effekter. Her finnes det nå mange forskjellige 3D-effekter å velge mellom. Jeg skal også nevne at du kan gå inn i 3D-biblioteket som ligger i Windows, og her kan du få dinosaurer som går rundt og masse annet gøy som du kan importere inn i filmen din. Men det jeg velger å vise, det er effektene, og jeg skal nå vise deg noe som heter dimensjonsportal, og så må jeg velge hvilken deler av filmen som dette skal ligge på. Jeg skal nå liksom bli overrasket over denne dimensjonen i filmen, og så skal jeg flytte på meg, la oss se i filmen. Hvis jeg starter forfra. Hjelp deg! Og da fant jeg ut hvor jeg flyttet meg igjen, så da er det der i filmen dette skal starte, og så flytter jeg selve effekten bort til dette området der jeg ikke befinner meg, og så vil jeg at denne effekten skal vare resten av denne filmen. Hvis du har spilt inn en film der du er i bevegelse, så kan du bruke denne her som heter fest ankerpunkt. Da vil det si at hvis du er i bevegelse, for eksempel midt på magen min, og den hele tiden syns, da kan dette hullet for eksempel stå på magen min, selv om jeg beveger meg rundt i filmen. Nå trykker jeg på ferdig. Portal til en annen dimensjon. Hva gjør vi for noe nå? Vit at du kan starte og stoppe filmen ved å trykke inn spacebar, altså avstandstasten på tastaturet. Det siste jeg skal vise i denne filmen er at man også kan sette inn stillbilder. Her går jeg bort, finner jeg et stillbilde, og så trykker jeg plassere i dreieboken. Den ligger nå som siste bilde i dreieboken. Dessverre er det ikke mulig i videoeditor å nå spille inn en lydkommentar oppe på dette bildet mens du ser på det, men du har muligheten til å spille inn en lydkommentar i en annen programvare, og så gå inn på egendefinert lyd, og så importere den lyden. Så avhenger du av hvor langt dette lydklippet er, men du kan alltid tilpasse bildevisningen etter lyden. For eksempel nå så står den på 3 sekunder, og hvis lydklippet jeg hadde satt inn hadde vært på 10 sekunder, så kan jeg gå inn her, og så kan jeg skrive inn 10 sekunder og trykke enter, og da vises bildet i 10 sekunder. Jeg har også mulighet til å legge tekst oppe på bildet. Hvis jeg for eksempel nå skal bruke dette som en sluttannonsering, så går jeg inn på å trykke på tekst. Og så skriver jeg. Som vist tidligere så kan jeg velge forskjellige utforminger, og jeg kan velge hvor på skjermen denne teksten eventuelt skal ligge. Når jeg er fornøyd så trykker jeg på fullfør.